På torsdag er det valentinsdag, og den skal feires over hele verden. Handelsnæringen har tatt helt over denne dagen, og nå skal vi se om vi kan ta tilbake til hva det egentlig handler om. Tusen kroner. Ja, jeg må vurdere. Den dagen er så ukjent for meg at jeg kan ikke noe med det. Ikke mye. 20. 3 000. No, jeg tror ikke 3 000. Det blir ikke så mye, for da skal vi ha betalt. Kanskje 200. All in? All in, ja. Skriver dere kort da? Nei, noen ganger. Jeg får kort. I alle bokhandlere finnes det mange fine kort som du kan kjøpe. Men det kan fort koste deg 50-60 kroner. Lager du det selv, så koster det deg ingenting. Kjøp noe sjokolade til kjæresten og håper jeg får noen blomster. En blomsterbukett til San Valentin kan fort koste deg 300-400 kroner, og de er jo helt nydelige. Men hva med å gå i nærmeste park og finne deg en kvist og ta en sløyfe rundt, eller gå i svigermors hage? Det er nok den billigste løsningen for blomster på San Valentin. Comida, las ropa sensual. Det finnes mange sexy undertøy der ute, og et undertøysett kan lett koste deg 600-700 kroner hvis du skal ha det til valentinsdagen. Men hva er vitsen med å ta det på når du uansett skal av igjen? En middag på valentinsdagen kan fort koste deg flere tusen kroner, men hva med å legge middagen til hjemme og få en god rett som er laget med masse kjærlighet? Ja, jeg skal feire den sammen med datteren min. Vi skal på spa. Kos oss. Et gavekort på spa høres jo utrolig deilig ut, men kanskje ikke så deilig for lommeboken. Så kom jo ta massasjen med hjem og gi partneren din en veldig fortjent massasje. Skal du på kino, så kan det fort bli en dyr affære. Ikke bare skal du ha kinobilletter, men godteri og popcorn kommer jo i tillegg. Og bare en popcorn i dag koster 70 kroner. Så kom jo legge kinoen til hjemme og se en romantisk film i stua med kjæresten. Litt sånn Netflix and chill. Ingen kjærlighet på torsdag, altså. Jo, men det er hele året, det vet du. Jeg er jo pensjonist. Ja.